Vi har jo som formål på fredagsvinn ikke bare å underholde, men bli bedre kjent med folk som betyr og har en betydning på forskjellige områder, alt fra økonomi og næringsliv til ja, direksjon og andre gebeter. Men historien om Toten, den kjenner vi kanskje ikke godt nok, og derfor så er det en sann svir å kunne ønske velkommen vår kjære lokalhistoriker Halvdan Svartefaen. Han har nok en gang satt seg fore lokalhistorien, og denne gang historien om Toten, så ta godt imot Halvdan Svartefaen. Vær så god! Velkommen. Ja, takk. Ja, du kan få mikrofon. Ja. En slags omvendt moonwalk. Omvendt? En omvendt moonwalk. Ja. Nei, han ikke det. Er det på nå? Han går hvis du hører litt tettere opp den munnen, altså. Ja, hvis jeg hører den enda tettere opp den munnen, så blir det følges i hodet, så det skal ikke ha noe tak. Ja. Nå skal vi ta, så forteller jeg litt grann om denne historien til Toten, da. Ja, nå kommer vi hit for deg nå i kveld, da. Jeg har tatt med meg noen notater, med vann hjemme. Skriver på en gammel hjerte! Ja. Toten, den ble funnet opp til romere, Den keiser Augustus grunnlagt Tarum. Alle steder som vender på er grunnlagt av romere da Tom invaderte. Skaugum. Skoppen, Starum, Hans Olav Lahlum. Han er romer, det kan du se på. Den der Stuttum som var på radioen, den heter romen, den kunne vært i Totning. Ja da. Der romer hadde funnet opp Totten, var de egentlig fornøyde og drog hjem at for å se på gladiatorkan på etta brød. Ja da. De var leit av kål og ta potet. Det er jo bare det de har på Totten. Jeg kom, jeg ble lei og dro hjem natt, sa han Cæsar. Ja da. Totninga måtte ordne seg selv etter dette. En totning kan være litt tregg, men det er vel at totningen har eksistert så lenge at den vet en støtt har god tid. Trenger ikke også haste seg. Hastverk er lastverk, sier de på Toten, og det sier de andre steder om. Det er vel Toten er uttrykket hjem, og det vet jeg nå etter at jeg har hørt på dette i hovedraget her. Jeg er for øvrig jo ledig for barnebursdag. Totningen, han måtte klare seg selv, og det var jo en totning som drog nedover til Inka-riket og ga dem poteten, slik at spanjolene kunne ta med seg til bare til Europa. Det er litt alle som vet. Dette i Flek som nå på videregående skole tar skrivene i historieboka deres og påpeker på eksamen, synes jeg. Da må det ikke sier. En A. Nå det er to. G, kanskje. Ja da. Men ingen som har takket totningen for det! Neida! Men bare sier at de er trege og lekk noen. Det er ikke sant. De er ordentlig raske når de må. Ja da. Uttak av verdens lønn, sa totningen, og gikk i Tottens sparebank. Ja da. En av de viktigste stedene på Totten er Kolbu. Men flatt er så digert. Det strekk seg fra Lena, der Lena slutter og gjett ned til Svartehavet. Et annet som visste det. Nå er det digert! Ja. Andre viktigste stedene er Eina. Der vekk de fjord uten tilgang til hav! Den Odin skulle ta oss og flytte av Sognefjorden litt til venstre. Ja da. Senere vekk om stasjon. Rensvold, dom er stasjon, dom også. Hadde stasjon i hvert fall. Ja, det hadde flyttet så mange folk dit at det faktisk var noen som trengte å ta toget. Da la de meg ned og alle kjøpte seg Volvo. Det er helt sant. Nesten. Toten, det var et av de største småkongedømmene i landet, og der ganger seg blant annet utslett i at de på hjemmeksida bygde mett av festninger. Som hadde liksom sånn der vær mot Totten, da. Ja, i tommer. Altså, hvis dette er øst, så er dette nord. Nei, dette er bare for komplisert. Jeg skjønner det nok. Det er i hvert fall en offisielle historie, da. Men det er ljug! For det er det egentlig er en vett av stupetorn!
som de har bygd. Og nå driver de og bygger den der på Hamar, så nå kan de lure på hva de driver og tenker på. Ja. Toten fann opp kapp slik at de skulle ha et stelle av mjølkefabrikk, skiblandekai og plassere urbane totninger. Det må kalles å være forutseende, siden at det skjedde i 780. Ja, da. En annen grunn til at det mett av musikere fra Toten, at det tatt ned et last med instrumenter fra himmel en gang på 1600-tallet. Takk skal du ha, la presten på pelke. Ære være så er han bort på oss. Tidstiden med deg, så kanskje du får gitar og så er han på off. Og så ramler vi ikke ned et last med gitarer. En av dem ga den galantent Eldar Vågan. Resten øgde dem opp og brukte til ved. Ja, da. Og dette gjerne er, om det ikke er sant, så er det i hvert fall så feil at det kunne ha vært sant. Takk for meg.